Ebbe. Ama. Hva? A. La. A. Ha. Ama. Ebbe. Otto. I. I. Ille. Ø. I. Øy. I. Eventyrbok. Poyo. 3. Kapittel 1. Trollet som ikke kunne lese. Det var en gang et troll som het Poyo. Poyo bodde i en skog, og i den skogen var det en grotte. V. A. R.
V-A-R Var E Mm E Mm En E V E Mm T I R B O K E V E mm. T I R B O K Eventyrbok Det var en eventyrbok